jeg har egentlig alltid vært veldig stolt over det å være tater og tilhøre det her folket. I Soder og Trysil og Østerdal. Men jeg kjente kanskje litt ekstra på det når jeg gikk i gang med på en måte, det å dykke inn i selve historien. Da. Og når jeg skulle sette opp denne forestillingen, at jeg så hvor mye det folket her hadde vært igjennom. Det er jo en fortelling som er veldig aktuell i vår tid. Hvorfor blir jeg kalt en tate? Alene vandrer jeg omkring. Vandrer jeg av sted, Gud hjelpe den som en gang får meg kjær. Hvorfor blir jeg kalt en fremling? Folket mitt er jo vandringsfolk. Vi har reist i mange generasjoner før vi ble fastboende. Og på den måten så tok vi jo med oss de lokale sangene og førte de over fjellet. Så det finnes jo folketoner som kanskje tilhører den norske folkemusikken, men som tatere har tatt til sitt eget. Folket mitt var ikke nødvendigvis de største musikerne, men stemmen ble vårt instrument. Og jeg tror også det er det som har gjort det så spesielt. For det er ikke skolert, det er ikke polert. Det er noe ekte, og det er noe ektefølt, og det er levd. Traddra från stettan till stettan. Anum till anum. Sarstil pidron. Tova kärrik. Tavring giden. Det maler egentligen mig själv och mitt livs reise. Det är min link till kunsten. Når de var av taterslekt, så var de uglesett T-1000. De fikk skylda for alt den driten som fantes. Tater var skjellsord. Det med taterslektet, det skulle ikke nevnes. Så sent som i 30-årene, så kan du gå i kommunale statspapir. Det skulle opprettes skuddpremie på tatere. Det ble diskutert både i Sverige og i Norge. Men så ble det nedstemt.
far min hadde levd sitt liv som kunstner. Han var den typen som ville at jeg skulle fortsette i hans fotspor. Og jeg ble veldig inspirert av faren min. Han var treskjærer, han var maler, han var dyktig keramiker. Han levde hele livet som kunstner. Så kom den tiden hvor jeg skulle vise ham mitt første ferdigmalte arbeide. Og da så jeg noe som jeg aldri har sett far min har gjort før noen gang. For han hadde tross alt vært med i krigen, og han var en hardhaus. Så rant en tåre ned over øyet på siden her, sånn så jeg. Så tok han bildet, og så satt han sånn, og så så han på bildet sånn. Nå, sa han. Nå kan jeg slutte, sa han. Uansett hvor stor tragedien er, som maler, og hvor mørkt bildet er på den ene siden, så har jeg bestandig lyset som kommer og treffer. Så det er en mulighet for dem som er på det synkende skipet og har klart å komme seg opp i en livbåt og komme seg til land. Folk kaller deg bare Tater Milla. Reagerer du noe på det? Navnet skjønner ingen. Det bryr jeg bare ikke noe om. Synes du dette taterlivet har vært hardt? Nei, ja, det har gått. Og det var mange som har dager også. Det var vers når det var vinteren, vet du. Men det gikk det. Det var sterkere folk på den tiden din nå. Hvorfor var det så gromt å ha hest? Han fikk så mange kamerater, vet du. Og det var det morsommeste han fikk svelge med hesten. Den var jeg glad i. Og hesten, det var det de hadde mest kjær. Det var den som kunne frakte dem rundt omkring. Men så fikk de store problemer når lensmannen plutselig kom og så skaut hestene deres. Da ble det slutt. Tater Milla, hun var en sterk kvinne. Det som fascinerte meg aller mest med henne var at hun hadde en slags sånn urkraft. Og hun var liksom stolt. Hun var rettferdig, og hun var et forbilde og et bilde på den kulturen som på en måte stoltheten og på det med å den overlevelsesevnen. Det har været lært meg. Svelter du en dag, danser du neste. Du vet, ingen river seg løs fra veien en har lagt igjen livet sitt på, samme hvor trøttsamt og jævlig det var. Må betale for friheten, og jeg er villig til det. Når taterblodet er så tjukt som hos meg, nytter det ikke å tynne ut ei dråpe. Det er forbudt å bevege seg utenfor området. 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 Det er forbudt med å selge sang og musikk.
Sandviken arbeidskoloni var jo en institusjon der de sendte hele taterfamilien. Og ja, hvor de skulle bo da i 3-5 år for å lære å bli norske. Så der var det jo et strengt regime, og hvis man ikke ble der, eller hvis man stakk av før tiden, holdt det på å si, så risikerte man å miste foreldreretten til barna. Dette var jo en musikk som var forbudt da, helt frem til 90-tallet. Fikk ikke lov å synge tatersanger på offentlige steder før. Det var vel eneste det de kunne vel. For de hadde dårlig med skolegang da. Vi hadde jo aldri skolegang selv da. Så at det var vel det da. Det var en måte å uttrykke sitt eget liv. Og da blir det veldig mye sørgmodig da. Da synger de mye sin frustrasjon, sin forfølgelse for eksempel. De var jo veldig mye forfølgt da. Hatet av lensmann, prest og barnevern da. Når jeg var barn så spurte jeg ofte pappa, hvorfor jeg annerledes? Hvorfor er ikke jeg som alle andre? Og da fikk jeg til svaret at du er unik. For den du er. Men det var først når jeg ble voksen, da innså jeg at folket mitt er seiglivet av sterke, stolte, fargerike og vakre mennesker. Så jeg ser det som et ansvar da, å videreformidle og holde ved livet noe som er så vakkert og viktig. Altså, jeg føler meg som en tradisjonsbærer av den maritime kunsten. Så hvorfor ikke dedikere kunsten til å minne folk om hva det livet innebar? Der ligger arven som jeg viderebringer. Jeg hadde åpnet en utstilling her en gang. Publikum, dem tok jo mot meg med å åpne armer, vet du. Flere tusen mennesker hadde vært og sett på den utstillingen. Og solgte så å si alt som var. Vi spilte 6 forestillinger, og alle ble utsolgt. Så det er jo veldig, veldig gøy, fordi at det viser at folk syns at den historien her er spennende. Så det å opplyse folk, og det å på en måte kanskje bygge litt bro da, mellom minoritet og storsamfunn, og samtidig som at vi skal lage en teaterforestilling, og samle inn materiale og samle inn historier, og prøve å bevare litt da. Av det her historiene som nå holder på å forsvinne. Navnet Tater har vært også et hedersord. Før var det langt ned på rangstigen, men nå har det kommet veldig opp. Jeg har blitt kjent med så mange fantastiske mennesker i mitt liv. På den reisen jeg har hatt, da. Den vil jeg aldri ha unnvært.
Se min ilde mørkere brenne, der i flukten knistrende strø. Og en farlig brand der i tennes, der hvor nattens vind dem strør. Vakt deg vel for ildens prakt, før du vet det er du i dens makt. Hold deg vekk om aldri fantens telt, for nær stakkars den som en gang får ei tater jenteskjær. På min sheriff du bandt en knute, og på broen vi tog et farvel. Hvem skal løse denne knute når jeg drager her i kveld? Når du lysner er jeg langt herifra, har du meg i tankene enda? Kanskje har du alt en annen på ditt fang, og glemmer meg som satt der før så mange en gang. Nei, deg kan jeg aldri glemme. Hvor i verden, hvor enn jeg måtte dra. Og du skulle bare kjenne hva mitt hjerte for deg slå. I mine tanker er du alltid nær. Ja, hver en dag om aftenen især. Aldri noen visker ømt farvel, min venn. Når jeg drar til teltet hen, den sene sommerkveld.